endelig ferie. Nå skal jeg pakke kofferten. Det første du gjør, det er at du plukker med deg alle de klær du har lyst til å ha med deg på tur. Så legger du deg foran deg på senga eller på et bord. Så prøver du å sette sammen antrekk. Og da er det veldig smart å ta utgangspunkt i skoene dine, for det er de som veger mest. Hvis du planlegger dette her på forhånd, så reduserer du stressnivået ditt betraktelig, både før du drar og når du er på ferie, for da vet du hva du skal ha på deg. Rull sammen klærne dine i stedet for å brette deg, for da tar de mindre plass, og så holder de seg skrukkefrie. Et annet tips er å sette deg i en sånn rull på høy kant, rett ned i kofferten. For da trenger ikke du å lete rundt for å finne ut hva du har med deg. Du bare ser et lite blikk, så finner du ut hva du skal ha på deg. For at ikke skoene dine skal ligge og skitne ut alt innholdet i kofferten, så er det veldig lurt å pakke deg inn i skoposer. Du kan også bruke vanlige brødposer, tøyposer, eller til og med en dusjhette er egnet til dette her. Hell alt du har av sjampo, balsam og såpe over på mindre konteinere, så slipper du å drasse med deg de store greiene her til syden. Her er til og med sånne klisterlapper. Ta med deg en vaskepose hjemmefra til å legge skittende klær i, slik at du ikke føler for fristelsen til å bare kaste de skittende klærne rett opp i atmen med alt det regnet. Et siste tips. Ta på deg de tyngste klærne dine på reisen.